Well, you, but you can never walk alone on your way to being free. Well, you, well, you, but you can never walk alone on your way to being free. On the way to being free. Og får sjekka våpen I forhold til nummer, sånn at vi har med oss det våpenet vi har sagt vi skulle ha med oss på over grensa. Så da vi straks deklarert inn I Sverige. Det går uten problemer? Ja, enda altså. Det gjenstår også. Det bra. Den norske papiret. Den norske utførsel. Ja. Ha bra jobba. Da vi på tollen I Sverige og har fått sjekka inn alle våpna. Venter vi på noen siste papirer nå. Og før vi kan reise videre. Det noen transitpapirer som vi behøver. Ferdig? Ja, da vi ferdig! Endelig? Så bra, da skal vi dra videre. Where are you?
Da er vi på båten. Vi er på Tallink Isabel. Klokka er 3:30. Det har vært en lang dag hittil. Nå har jeg cirka en time på meg, så er det middag. I mellomtiden skal jeg dusje og prøve å pakke det litt, og så skal jeg begynne å gjøre klar PC-en så jeg ikke får redigere etter middagen. Jeg sitter her og redigerer dagens video. Så kommer jeg på at jeg har ikke laget en avslutning. Vi har akkurat vært og spist. Nå sitter jeg og redigerer, nå er klokka 10:30. Og vi legger i land i Riga i morgen klokka 10. Videoen i dag har vært litt kjedelig. Mer den type vlogg, altså en videoblogg. Og grunnen til det er for at vi har egentlig bare kjørt buss i dag og spist middag, det er stort sett det. Så derfor så er det ikke mer interessant i dag. I morgen så kommer vi land i Riga klokka 10. Så da skal vi kjøre gjennom og opp til Russland. Når vi kommer til Russland så gleder vi oss alle, for da er det russiske grensen. Arrangøren har representanter der borte, så jeg regner med at det vil gå helt ok. Når vi kommer i land da i Riga, så vil det være ca. 10 timer kjøring. Så vil vi være fremme i Moskva da rundt klokka 12 på natta, tenker jeg. Hvis vi regner rundt 2 timer i 12. Det tok 2 timer i Sverige i dag. Så det tar nok ikke noe mindre tid i Russland. Men vi er alle veldig spente og gleder oss til å komme til Russland og se på baneanlegget. Så dessverre, i morgen så blir det nok en litt kjedelig video. Men jeg har lovt at det skal komme en video hver dag. Så da får du en video hver dag av det vi gjør. Så det var det vi har gjort i dag. Så da ses vi i morgen. Så ha det bra!